Etter Ronny Andersen er daglig leder for Numedal graving og transport. Akkurat nå kjører vi en Hitachi 220. Den har vi brukt veldig mye for å få være trødde, egentlig kom til å bli brukt. Nå tror jeg den har gått 1600-1700 timer, så den har vært brukt jækla mye. Så den er jo liksom helt maks størrelse av hva du kan ha på en servicemaskin, men til våres bruk så har det vært helt riktig valg, på grunn av den er mye sikrere å jobbe med enn disse små maskinene, både med kløpping og fresing og sånne ting, for den er veldig stabil. Ja, veldig allsidig bruk. I grusaket så er den jo helt super, for der er den jo god å jobbe med. Vi har brukt den veldig mye etter knuseren i sommer. Ja, da går den etter knuseren og bærer ut ferdigvarer. Går den på kantkløpping på sommeren, ca. 400-500 timer med kløpping i hvert fall. Og så har den gått med fresen og alt annet røyting nå i vinter. Og er godt fornøyd med den. Fineste jobben i verden, dette. Kan si det som er styrken på den, at den er veldig god i lasteaggregat og god å jobbe med. Servicefolk har fungert jævlig bra. De er veldig flinke, disse guttene som dere har. De er oppegående. Ja, de har vært veldig, veldig bra. De tar tak i ting som kan skje, liksom, og ser over litt ekstra, og det setter jeg jævlig pris på.